Jeg heter Jarlis Nygrannes. Jeg 24 år. Spiller hockey I Vålinga. I dag skal vi til Hamar og banke dragene, men først så skal vi trene litt der på Hurdal. Nå jeg 1,88 høy og veier 390 kilo. Hvis jeg synes jeg ser skummel ut nå, så venter jeg å få på meg utstyr. Nå jeg nesten 2 meter høy og veier nesten 100 kilo. Jeg spiller hockey fordi at det gir meg noe ekstra. Jeg startet spillene jeg var 7 år. Man skal helst ha en kombinasjon av flere ting for å være en god hockeyspiller. Man kan ikke bare være rask eller bare være god til å skyte. På laget spiller jeg bekk. Det betyr at motparen må forbi meg for å score bort. Hockey skal det være en kampsport. Han har ekstremt bra fysikk, bra styrke, bra utholdenhet. Spiller fysisk ishockey. For å stoppe spillere med puck, så er det jo den beste, mest effektive måten er å sette skulderen til, eller hofte til, eller noe. Så neste gang de da kommer, så tar de kanskje en litt annen vei. Jeg har blitt skadet flere ganger. Jeg har tatt knærne, eller det ene kneet et par ganger. Det ikke noen store saker. Det aller fleste jobber ved siden av, det vel bare et par mann som ikke gjør det her. Jeg har ikke noe deltidsjobb. Hvis jeg skulle valgt et annet yrke enn nå, så hadde jeg vel valgt skuespiller. Men nå må jeg ta av meg utstyret, for nå skal jeg rekke bussen til Hamar. Det som kjedelig med hockeyen all bussreisen. Men heldigvis så har vi video. Det viktig å være avslappet når man på isen, og tenke på det man skal gjøre. Vi har fri lørdager. Ellers er det trening hver dag. Kamp torsdag og kamp søndag. Vi gjør ikke det her på grunn av pengene I hvert fall. Vi vel heller idealister. Vi driver med det her fordi vi liker det. Fordi at det gir alle som med det, gir oss noe spesielt. Det en tilfredsstillelse. Det å få være på en idrettsbane og prestere på et høyt nivå. Det sånn man blir fornøyd. Det var en helt vanlig søndag I et hockeyliv. Håper det var ordentlig å se hvordan vi gjør det. Takk for I dag.